Vi er over på et nytt emne, kan du si, og det emnet heter speiling. Speiling kan foretas på I alle fall tre forskjellige måter. Man kan speile om en linje. Man kan speile om et punkt. Man kan speile om en akse. Vi skal først her ta speiling om en linje. Speiling om y-aksen. Vi har en figur som jeg har bestemt meg for skal ligge her I minus 5,2. Det punktet A. Punktet B ligger her I minus 2,2. Skrev et merke der, sorry. Og punktet C ligger her oppe I minus 4,5. Det en trekant. Tegner vi ferdig den trekanten først. Vi skal nå ta og speile den figuren om y-aksen. Og y-aksen jo det som ligger her. Vi skal få et speilbilde av den figuren på andre siden av y-aksen. Og det første vi kan gjøre jo å flytte punktet B. Og vi flytter det da to plasser innover for å komme til y-aksen. Og så må vi flytte det to punkter til for å komme til B-merket. Punktet A ja det skal jo fem punkter forbi y-aksen så det må jo havne her A merket du ser den blir plassert omvendt I forhold til hvordan den sto først så det punktet C det skal flyttes fire plasser inn dit bort til C-merket og da ser du at du får en figur som ikke kongruent med den du startet med fordi de speilvendt det går ikke an å legge de her to oppå hverandre og få dem til å dekke akkurat samme plass så de to figurene ikke kongruent Og sånn kan man da utføre enkel speiling om y-aksen. Vi kan også samtidig foreta en speiling om x-aksen. Vi kan starte med den samme figuren som I sted, trekanten ABC. Og da flytter vi punktet her, først to inn til x-aksen, og så to forbi x-aksen. Og får da punktet A, vi kaller det nå for dobbeltmerket. Fordi det her andre gang vi flytter på det. Så kan vi gjøre det samme med punktet C. Det ligger jo fem punkter over x-aksen, så det må plasseres fem punkter under. Og havner der. C dobbeltmerket. Og B skal da to punkter forbi x-aksen, og der får vi da punktet B dobbeltmerket. Som du ser så sånn enkel speiling I et koordinatsystem veldig enkelt å utføre. Du bare flytter det like mange plasser forbi x- eller y-aksen som du startet. Og nå da skal du se at det har ikke noe å si om jeg speiler den figuren om
y-aksen eller den figuren om x-aksen, jeg vil få akkurat samme figur her borte. Så hvis jeg først prøver da å speile denne figuren om x-aksen, så går jeg to punkter ned der og får A-merket. B-merket. Det skal være trippelmerket her. Og C da, her nede. C trippelmerket. Og så tegner vi da figuren. Og vi får da den trippelmerket figuren. Hvis jeg hadde flyttet på speilet de her punktene om y-aksen, så hadde jeg fått akkurat det samme som du ser. Fra B til B, fra A til A, fra C til C. Men når man speiler, så vil figurene bli speilvendt. De vil ikke lenger være kongruent med de figurene vi startet med. Det bare bestemte figurer som beholder formen sin, og det fordi at de ikke endrer form ved speiling. Men de fleste figurer, de endrer jo form ved speiling og blir speilvendt. Ok, så det her er da speiling om x-aksen og speiling om y-aksen. Som du ser, så er jo det ganske enkelt å få til når man bruker et koordinatsystem.